For å ta en titt på min PS4-samling. Så vi kan jo begynne her med The Little Nightmares 6th Edition. Ganske kul Collector's Edition. Og så har jeg Final Fantasy 7 Remake Deluxe Edition. Jeg har Dishonored 2. Dishonored. Life is Strange 2. Da har jeg faktisk tatt platinum på. Life is Strange 1 Limited Edition. Med CD. Med licensed soundtrack. Litt kult. Synd at jeg ikke følte meg på den. Ja. Og så har jeg Life is... Og så har jeg Life is Strange Before the Storm Limited Edition. Og så mye soundtrack. Og bok og mye rart. Ja. Det var de. Så først ut har vi Medieval. Skyrim. Bra spill. Control i en Steelbox-utgave. Ace Combat 7, Skies Unknown. Hellblade, Senua's Sacrifice. Kult spill. Deus Ex, Mankind Divided, Day 1 Edition. Bloodstained, Ritual of the Night. Sånn Castlevania based spill. Skapt av mannen bak Castlevania. Alien Isolation Ripley Edition. Det ble mitt første spill til PS4 som jeg kjøpte. Fallout 4. Bethesda, ganske bra spill. Mortal Kombat X. Bra spill dette her. Batman Arkham Collection. Den inneholder Batman Arkham Knight. Og Arkham City og Arkham Asylum. Ja. Fin samling. Så har jeg det første Doom. Remaken av første Doom. Til PS4. Det er en reboot, egentlig. Jeg har Days Gone. Jeg har Middle-Earth Shadow of Mordor. Og Middle-Earth Shadow of War, som er toeren. Så har jeg Prey. Som jeg har nettopp begynt å spille. Mega Man 11. Det er bra Mega Man-spill. Og så har jeg Phantom, Metal Gear Solid 5, Phantom Pain. Også bra spill. Og så har jeg Tesla Grad. Det er en norsk spill, faktisk. Utviklet av Rain Studios. Og så har jeg Crash Bandicoot. Insane Trilogy. Inneholder de tre første Crash Bandicoot-spillene. De er bare remasteret. De er fantastiske. Og så Until Dawn. Et fantastisk skrekkfilmspill. En klassisk skrekkfilm. Bare rett opp denne raden. Ikke det er veldig kjent. Og så har jeg Little Big Planet 3. Final Fantasy 15, Day 1 Edition. Journey Collector Edition, med Flow og Flowers. Journey er selvfølgelig
tre fantastiske spill. Yooka-Laylee. En slags spirituell oppfølger av Banjo-Kazooie. Ja. Det er bra spill dette her. Shadow Complex Remastered. Det er en sånn limited run spill. Litt kult å ha det i samlinga. Veldig bra spill. Sånn er det Metroidvania-opplegg. Destiny 2. Destiny 1. The Taken King. Diablo 3. Reaper of Souls. Med originalspill også da. Det må jeg få spilt litt mer. Så er det Dreams. Det her kan du lage din egen spill i. Det er litt artig spill, men jeg har ikke helt satt meg inn i denne byggingen nå. Det skal jeg få prøve meg mer på. Forhåpentligvis. Ja. Street Fighter 5. Det er jo gøy. Det liker jeg ganske godt. Det er et bra spill. The Outer Worlds. Jeg har ikke begynt på den da. Så det blir spennende å se. Så er det Tomb Raider Definitive Edition. Digger disse spillene her. Det er tre spill. Rise of the Tomb Raider 20 Years Celebration. Ja. Inneholder også expansions. Og så er det Shadow of the Tomb Raider, som også er et ganske bra spill. Ja. Og så har jeg Kingdom Hearts 3. Kingdom Hearts 1.5 og 2.5 Remix. Det er alle Kingdom Hearts spillet. Og så er det Kingdom Hearts 2.8. Final Chapter Prologue. Det har alltid vært så fascinerende i navnet de har brukt på disse spillene her. Og så har jeg selvfølgelig da Call of Duty World War 2. Call of Duty Black Ops 3. Jeg har spilt veldig mye. Call of Duty Infinity Warfare og Modern Warfare Remastered. Call of Duty Ghost. Og Call of Duty Advanced Warfare. Ja. Så. Flytt lyset. Litt nærmere. Oi. Da kan man bare legge kameraet litt på banen, så ikke det er viktig hele dritten. Sånn. Så har vi For Honor fra Ubisoft. Trials of Fusion. Det er gøy. Trials of Fusion. Innmari artig spill. Far Cry 4. Det er bra. Far Cry Primal Special Edition. Far Cry 5. Det er unna. Kult spill. Far Cry New Dawn. Det er så kult. Rainbow Six Siege. Det har jeg spilt litt av. Cold Edition av Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint. Det betalte jeg 100 kroner for. Tom Clancy Ghost Recon Wildlands. Det er så bra. Det er mye snøssel, og jeg synes jeg er vanskelig på det. Division 2. Det har jeg spilt en del av. Division 1. Assassin's Creed Chronicles. Det er de der tre små spillene. Jeg måtte ha de også. Side-scroller-spill. Og så er det Assassin's Creed Odyssey. Assassin's Creed Odyssey. Origins.
Assassin's Creed Syndicate. Unity. Rogue Remastered. Og det favorittspillet mitt, det Black Flag. Så har jeg The Ezio Collection. Som Toren, Brotherhood og Revelation. Og så har jeg Watch Dogs. Watch Dogs 2. Og South Park, The Fractured Butthole. Det også inkludert Stick of Truth. Ja. Morsomme spill. Og så tar vi en runde med disse her. Her kommer The Evil Within. Det er runda. Det er fantastisk bra spill. Ja, mye kult i det her. The Evil Within 2. Det runda jeg faktisk først. Code Vein. Ganske bra spill dette her. Neo. Sekiro. Nå begynner vi på FromSoft-spillet. Dark Souls 3. Det har jeg tatt platinum på. Fantastisk spill dette disse her. Dark Souls 2 har jeg nettopp rundet. Dark Souls Remaster har jeg også rundet. Bloodborne, det har jeg også platinum på. Det er litt kult. Og så The Witcher, Wild Hunt. Ganske massiv pakke det der, for det inneholder så mye. Nå en hel ting. Battlefront 2. Star Wars Battlefront. Dragon Age Inquisition. Star Wars Jedi Fallen Order. Jeg har et FIFA-spill, og det FIFA 18. Det bare for at Sandefjord fotball skal være med. Titanfall 2. Battlefield 1. Battlefield 4, det har jeg spilt ganske mye. Battlefield 5. Battlefield Hardline. Og da Mirror's Edge Cataclysm. Ja. Og så skal vi se. Bare flytte litt på spillet. Sånn. Hvis det blir PlayStation VR demodisk. Jeg har også PlayStation VR. Okami HD. Among the Sleep fra Killbyte. Ja. Selveste Jon Cato. Ja, ganske bra spill. Atari Flashback Classics Volume 2 og Volume 1. Resident Evil 2. Horizon Zero Dawn. Death Stranding. Kult spill. The Last of Us Part 2. The Last of Us Remastered. Uncharted 4. Uncharted Collection. Det har inkludert alle tre spillene.
Spider-Man. Det har jeg nettopp gått gjennom, det er fantastisk. Mafia 3. Infamous Second Son. Infamous First Light. Detroit Become Human. Heroin og Beyond the Souls Collection. Fantastiske spill, begge to. Jeg elsker det spillet der. Jeg har spilt igjen mange ganger. Ja. Last Guardian. Shadow of the Colossus. Metro Redux. Som inneholder to spill. Det er Metro 2033 og Last. Inneholder to spill her. Ja. To visker i dag. Og så er det Metro Exodus. I en sånn limited steelbox edition. Og så kommer vi til den siste raden her. Det er da Wolfenstein 2. Wolfenstein in the Order. Nier Automata. Worms Battlegrounds. Artig spill. Overwatch Original Origins Edition. Så har jeg Red Dead Redemption 2. Og så har jeg GTA 5. Det har spilt veldig, veldig, veldig mye. Darksiders 3. Darksiders 2. Death Initiative Edition. Darksiders War Master Edition, den ene den. Så har jeg God of War Collector Edition. Som du ser oppe på toppen her, her er God of War Collector Edition. Og så har vi på PlayStation de her spillene mine. Det er Farpoint. Som jeg også har den her. Ja. Farpoint. Her er det. Her. Også PSVR Worlds, det er bra spill. In the Impatient, det er så forferdelig skummelt. E-Valkyrie. Robinson, The Journey. Moss, det er et koselig lite spill. Tetris Effect. Battlezone. Hunter Rebellion. Super Stardust Ultra VR. Det er begge deler, både VR og... Og så har jeg Resident Evil 7. Biohazard. Som også har VR-modus. Og til slutt. Until Dawn Rush of Blood. Så dette er hele min samling av PlayStation 4-spill. Det er jo blitt en del. Så håper jeg at du likte videoen. Og jeg kommer til å lage flere sånne spillsamlingsvideoer. Ja, så yes, da snakkes vi i neste video. Hei då.